Klar, ferdig, gå! Skal dere få møte Lido Lido og Lena Kristine Engelsen, men nå er vi midt inne i sjakkpartiet mellom Magnus Carlsen og Lars Monsen. Oh. Og reglene er som følger. Magnus har 30 sekunder på seg totalt i trekkene sine, og Lars har 3 minutter. Ja. Og tida går. Den gjør det. Nå har Magnus Carlsen 22 sekunder igjen nå. Dette er da verdenseneren i sjakk mot verdenseneren i natur. Ja. Det er viktig å... Det er viktig å påpeke at 30 sekunder er veldig lite. Ja, se deg på grunn av. Hvordan takler Lars sånne stresssituasjoner, Trine? Jeg synes han er kjempeflink. Han klarer å stenge oss ute. Så nå kan jeg jo egentlig fortelle mange av hemmelighetene. Ja, for jeg gjør det. Han... For å si sånn, du og jeg hadde vært ferdig nå. Ja. Men jeg kjenner at jeg er litt nervøs, jeg også. Jeg hører ikke helt hva dere sier. Nå går tiden til Lars. Nå går det mye tid. Har han blitt forstenet? Nei. Der går han! Det går så fort! Det er Supermann i sjakk. Kom igjen nå, Lars. Klemte etter hverandre. Der har Lars ett minutt igjen. Et minutt igjen. Synes jeg taper offside, men... Thank you.